I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Every moment spent with you is a moment I treasure. Utrolig kult, gutta. Herregud, så bra. Jeg blir bare revet med, og ja, jeg sitter her. Fordi det var dødske å høre på. Det, ikke sant? Det er jo tre forskjellige stemmer, og veldig mye større utfordring å klare å gjøre låta i sin helhet når man er tre stykker. Det synes jeg dere gjennomførte ekstremt bra. Det var helt fantastisk opptreden. Det var artig å høre på gutta, rett og slett. Og det slo meg også virkelig at de synger veldig bra i fellesskap, liksom. Mm. Så jeg kan ikke liksom vekte det i noen retning. Det er det Helene som må gjøre. Som rister selvfølgelig litt opp i hodet. Ja, det var jo sånn... Når jeg satt opp i tre sammen, så hadde jeg jo håpet at det skulle bli bra, selvfølgelig. For jeg snudde meg jo på dere av en grunn, alle tre. Ja, bare for å begynne, hvordan har dere tre opplevd samarbeidet dere imellom da? Vi fant tonen veldig fort, og vi koste oss ganske fort i lag, og vi koste oss hele tiden i lag. Har vært en fest. En fest! Ha en fryd å jobbe sammen. Lige måned. Og festen er jo da definitivt ikke over, men
Nei. Likevel, Elena, du må gjøre et valg da. Det vet jeg. Og det som er så fint å ta akkurat det valget her, det at det er faktisk, det er ikke vinn eller tap her i det hele tatt, ikke for noen. Dere har hver deres kvaliteter. Det er... Jeg har nok den jeg kjente også nå i det øyeblikket som jeg ville være i, at den som på en måte rørte ved meg og stakk seg ut i en retning, det var i dag. Harald. Harald er videre til noe galt.